er det som gestar røvare, men lett det være sagt på en av veien, at det er ikke nekka karva av røvare. Så de må teka det som det er. Ja, hette er faktisk første fyrir at de er gestar røvare i høver, ikke en politisk plats. Og at jeg så ble her i mine føyebygd var ikke verre. Her i Klaksvik var jeg fatter for 30 år siden, og bo i mine første skjeibatna av arabiskste, så hadde jeg finnet det vi. Og med sjølvan kan jeg annars si at jeg er formøver i Havnar Handverkarfella, nastformøver i Landsfella Handverkarna, som omboar 5 fele, vi cirka 1500 limer. Da jeg fikk avhøytan fra januarfløsten om jeg ville avtekka meg disse oppgavene, var min første hoksan å si nei. Men etter omhoksnar tog, kom jeg til rettelig kjøtt til at jeg ville være skøft av meg, ikke at jeg ikke er, så tog stand til det. Så kom spurningen hva jeg skulle røve om. At evne sånn jeg fokus var av for nøkkelåren så gjerne var sosial dumping. Vi minnes at maler vi vudjan til Anit og ter vannlukkelige filter til her i Vissar. Og vi minnes også i Thailandarna i Skalavik. Hetta er hendinger som framvis sitter minnen av flere av oss, og så vidt alt innskja at jeg kan frastøve fra, og jeg heter ofte altså ikke komme fyri og igjen som framkommer samfunnsbakkere. Til at vi som fagfeller har rønt av varpa jøs og vist politiske flokken og rønt av verløyga, hever ivelest gjør svitt til at tingmenn nu er vaknar og farner allment ut av vise av tropløyga. Og det er godt, men det tåler sakta som endetig. Skaldi Jan Stjuro sier en ikke såleis, vårt land er fostet raunasle, feknast til flyr om nætter. Rått vakna i menker til baskan det jeg ikke gav etter til gater. Og enda nyrkjengjen er at jeg sier og vi kommande for det togjerskap vi liv som vi liv i en annan så gav land. Det er sånn som om at meginreglan kjan nøkron av okkar arbeidsgjøvaren våren hentan, at sekten akkurat annar fær jeg skal nøra med. Og da jeg sier dette, det tror jeg vi er vittne til at nære arbeidsgjøvere har funnet en sere kreativan, avdomligan og asosiala måte å få utländska arbeidsmøy i landet på, og særlig en av vidgevinn. Det gir seg tid innleia av utländska arbeidsmøy i stedet for starvsettere etter vanlig omføringskontrakt, som tåtar flest i arbeidsgjøverne enn har valgt å nøyta. Etter tog vita var finnes oppspurt, gonget av fyrir seg at han hatt, at en arbeidsgjøvare og givet tarva falskje og vil bruka innleie til en oppgave, sett seg i samband med middelmann, føreskan eller utlandskan. Og her vil avtale av den faste pruser per tøyma eller det fyrir hver falskje. Utleie fyrtøkene sendes og hese falsk til farger, men arendleie for heimann, så vil avtale av en pruser vi hese falskjene, som etter tog akkurat er opplyst ligger mellom 20 og 20 euro om tøyma. Resterna, minus utrøsler fra middelmøverne i sin egna lomma. Det som her henter at disse personer vil avrokner i heimlanden, og at han hatt andre skatter, etterlønnerskatter, eller andre sosialgjøld til føreske samfunnet. En annan vikommande spørninger øyne hvordan hese personer vil ha viffarne rent sosialt at vi der her. Jeg kan bare si at søvnar flere og ikke alle så hovalige, tyvärr. Og en annan avgjørt vikommande spørninger øyne hvordan hese personer sikker. Hvor stender vi avbyrden om en ulykka hent? Hvor inte fiskia og mulig deia? Mest sannolikt hese personer utanfor alla lov og rett, for at sosiala trygt og retten til vi ut. Vi kjenner at tyvärr dømer om personer som deir i fritiden, med at det har vært i arbeidsøyd ørentene i førjen, her er ikke trygging vi har så loftet i dag. Her innsamling måtte gjøres for å få deg personen hjem, og for at etter siden du kunne få et lyd i øyre. Det slutt vi som samfunnet ikke? Jeg vet det ikke. I eisende vitande om arbeidsplass har en av utlendingen løstet seg håndene. En av stedene her helt fyrig at denne utlendingen åtte jeg ferdig lakna for å få hjelp på skian, og visste jo noen lakna var å finne. Men svære var at jeg var øtta for jeg ville heimsender, så lette han være ved ferdig lakna,
og helst så helt fram at arbeidet vi skattar i hånd. Ja, så lengt ut kan det komme. Det slukt vi som samfunnet ikke i vånd ikke. Jeg vil nøye til å si at heser vitlat nyårlige føreska lønarleie og her i arbeidsmarknaden, og dette akkurat det med til annet avværet om og leserebrev langt i 2015. Ta til å komme fram at man politisk har i brøtt mars 24 når utländsk faglært arbeidsmiddel kunne komme inn i landet til, at ha i arbeidsløse under 6%, og for de avfaglært 3,5%, ja, ta kunne folk komme frukt inn til landet til arbeids. Så det etter munntidsje og som helst det om at disse trobeløsene skapt av politiske skipene i arbeidsgiverfellene i fjellet. Og i 2014 var grønne middelen om hvordan de arbeidsgiverfellene fegnavst, nå Johan Dahl, som taber vinnermalere, har endelig lagt oppskott for tinsje, så for å gjøre det lettere å få utländske arbeidskraft og reslandet til for å arbeide. Og arbeidsgiverfellet sier ta at nå vi i her kappen vi med landet Norra og arbeidskraft. Men det glemte helst vi vilja at nevne at nettopp Norra her det skipa i virskifter. Og her faglas virskifter og skipa i under etterled, ja, og utlendinger i største mål setter starv under norsk kontrakt. Og i grøn fra arbeidsgiverfellan i 2015 var bådskapen tann at vi skulle ha en åpnan arbeidsmarknad innetter og utetter. Havas vi langt ta hatt en av skipan som etter okkara fætan var alt om åpen og urslig, det synes jeg vi til det. Og vi kunne jo også spyrja hvor tørveren av utlandska i arbeidsmiddel så stor. Hva det som gjør det? Ser vi okkara brillon skal høves årsøkjen finnes i vantande viring for handelsfalsen som holdt. Og ikke minst lønarlig. Og det største årsøkjen til at føreskjell handverskere leiter seg utenlands. Det skapar så at han tørv vil oppleva, og her ser utsagt her vi har fra flere enn 5 arbeidsgiver. Trobladjen bare at tar som uttaler seg, ikke kunne brøyta så deg, jeg tror at det i mindelot i handelsmeister av fellan. Som helst må være det mest autodemokratiske fagfellet som til, og etter hva dere opplyst til hver fyrtøk og øyne etgøy for hver halva million og galt ned ut i løn. Så til å være det større som slår i jøkken. Til helst var ikke evig om at noen jeg vil først handverskere til. Flere av tøymene av tåsa vi, som djuvner, etla som har atlan om at gjevast, som handverskere i fyrjon, etla farner i andre starv, farner åttavans røyna etna, just av tar i grunn at lønnen rulla. Og det vel skiljat. Ein handverskere sier vi med noen det når en som var ferdig i andre starv, han sier at lønnen latterlig, og handverkererstatten som hemmaren, en utdødkjende rase. Og det ikke så øyelig stor liknøyt. Og i måned landene vi vanlige samarbeider om vi, og i strømbane etter å forvinne gode penger til løses opp i alt, det frøstande til Donald handverskeren å leite seg ut i landet etter arbeid. Det så at i okkara grannalønten lønnen måneder bedre, og vi skiften i annars bedre skip. Utländska arbetsgivare renta månande mer för en förskan handverskare än en förskan arbetsgivare gör. Löje att utländska skulle då att sådja diktna till förskan handverskare, men inte vi själv. Vi har alltid säger det så lite. Och här är så att det visar att vi får en annan och övingstan troblägga, nämligen sociala dumping. Ta vi større arbeid i 4, kommer samme svatan kvarja for å vinne oss om at så som det går handverskere mangla, at hvis arbeid skulle være gjort, må vi innflytta utländska arbeidsmiddel. Og tog verdig hoppar politiska skipan og på hetta kvarja. Detta et foppnummer og såleis avbeinleies vi til at halta handverskere lønner og avkastning til arbeidsgiveren oppe. En annan trobladj som kan takas upp av hæsson leilingaskipan som vi kjenner i det. Hon kan skøyklas om vi ikke får brøtt vi-skiftene vi utkjente innleie av utlandska arbeidsmiddel. Utlendinger
som för det mesta starvas innan byggvinna, kunne av gåen grunn og ikke takka lærningar. Og tog i langtene vante fire at avjavning og mangel av lærlingon vil lage en større trobladj. Hetta i her stand jo sige skal altså ikke skilja som et ilsinne glevs fra håndverskare fjelløvn. Jeg tror at hese utlendingar kanskje ikke gjøres livri i snimiske fjelløvn, men at det en stedfestning av en verleika som vi må ha en støv til. Et annet som eisne fyrir fram at her i Roma tog hever vært kunnot at føres røyaravirke hever minstra utlendingar og bor og i eit av sånne skipon til å gjøre håndverksoppgaver fyrir så gjerne leia det ut at land. Hese utlendingar få som vidlig og en oppad om tøyman som kanskje nækka bedre enn der hadde finnes i heimlandet, men vel minne enn føres i sattmalar avsett. Og dette nok eisne beråt av minstliga lovna vil gildt. Vi vet at det en avvise kostnader i samband med innleie. Disse kostnader ligger etter tog okkoner opplyst om 350-500 kroner tøyma. Men disse kostnader koster ikke løn til innleie i handverskar. Men for lomman kommer middelmannen så sjølver avraknar vi handverskaren i heimland. Så kan vi spyrja hvordan det blir til at arbeidsgiver onka trobeleikar hava av rintis oppat for innleie, men samstånds ikke vilja rint okkar ekne handverskaren enn av løn som samsvær vi utbygg vi god arbeid. Det vil gjøre for en virka vi til at okkar ekne velja førjar til, helt enn fra. Vi at halta handverskarlønnen nirre legger arbeidsgiverfellet opp til at fører handverskare skulle finna seg starv utanlands. Og ta lagt av bittlokkare politikerne inn at han manglar så hos negur handverskare, at nøyet innflytta arbeidskraft. Men her nøyet enn øyna for at understryka at dette en sjålskapte trobløgje som arbeidsgiverfellet i øye vi ho har. Så det tidsjes mer undalet at en arbeidsgiver heldur vil rinda en røymelig større opphatt for innleie, heldre enn rinda okkar hemmelige handverskare enn lukkinda lønn som hitla livet av. Jeg vet vel at det flere handverskare som får en større lønn enn sattmalen avsetter. Men det høres alt negve kring landet som bare har sattmalen lønnen å do på. At arbeidsgiver som gjør en hagre lønn enn avsett godt, men det vel også en avsalen av at det har halt at lønnen for lønn. Jeg kan ikke lette være ved å nevne at stjårene i Vinjøsen og Fløyfnar har fått fram allment at føreska samfunnet skattar folk av landet, og at flere av okkara handverskare som starvas utanlanda ikke rinta skatt til okkara samfunnet. Men dette bare partvis rett. At det ikke rinta lønarskatt her rett, men tar rinta så etterlønarskatt og alle sosialgjald som tar ned i allagt. Og etter tar man reglene og loven landet i hava avtala, så her han ikke kommet etter. Skal det brøytas det politiske myndeløsene og økene som man kjører til. Arvøys vi tar man innleie av utlendingene, tar egne limer for inn i landet, tar inn til kjenne kroner til fellesskapen, tog det være avrakner i heimlandet, så en kan si at vinnehuset fyrir løtevinning, her vi til at tveita skatt beinleis ut av landet, som annars kunne komme vel vid. Og jeg halde annars at vinnehuset i 80 i egna barm, og dette være via nygjere handverskare som utanlands og tjener til lusses opphjalt, nettopp tog at møveløkene her vetlige til følge. Her var det gjeldt av at det kommer og løyt inn i skatt i halvtid at det var ivalest at tro i egna rett. Brott og tøymaløn til handverskaren at den har 4 år i utbygging og vi 3 år starvstøy cirka 13% hakri enn til en avfaklardom vi 3 år starvstøy. Så det sier seg selv at det ikke særlig motiverende for en ung handverskare som utenlands kan forvinne til et tvøyfalt eller annet. Kan lukka nevna at haksta utgjald ur barsesgrunnen ligger oman for handverskare lønna endast i, begge av de allmänna og til privat. Og fra tingsens røra padli høyras røtter mela til at hakka utgjald i en veier til det rolagt. Sjølvande skal en batna kunne ha rymlet utgjald, ta jo ned barsel, men alle at hos. Viser hettar ikkje på så lyd til viring ved vust arbeiderfjall. Det er halvdige jeg den for. Takk for det. Men lett meg understryka at handverskare feløyne alls ikke har møter utlandskare arbeidsmiddel.
Men vi vilja at det vil sett etter føreskum sottmalen og treit. Og eisne vilja vit at politiska skipanen syrje 4 at montørreglan vil brukt til det hon opprunalig rettlat til. Og ikkje til å leta nekra todjana mer enn godt er. Utlendingarloven sier pura grøy i kapittel 5, grøyt i kapittel 5, hvor i fruytidsje for å søke om arbeidsløy i landet. Og det montører, konsulenter og instruktører som kommer til landet for å montere, installere og etterkanne etla omvelda maskiner. Utbunna EDV-skipene etla luknad. Etla for å lære føringar, treida av at fyrtøkken han ombåar, hever vaktmaskiner etla EDV-utbunna. Montørreglan omtalar eisne stålskipasmyer, maskinsmyer og sveisare som starvsetter i utlandskare fyrtøkker, og som har gjort avdal ved føreska skipasmyer om å gjøre arbeid i samband med avvist ved løykehalt etla omvelgar oppgave ved stålskipen etla lyknad. Og annars omtalar loven uidrottar folk og personer av visjan i førjen og i opptil 30 måneder. Det at man politisk vil lette egen i atter og bare lett standa til gjør at en argrunn av innleie om folk gjør landet at iltra finner det av hvordan det taler er. Tror jeg 400 har vært nevnt. Selv har vi spurt å vinne just nå. Men svære vær at jeg har ikke ivelid iver hvordan jeg innleie arbeidsmøy i landet. Hver det hva det lært, eller hva det gjør. Så dette er øyre for ånkre klokker av ringe. Fagfelagsfolk eier til å ta i slutt for fram, til ingenivium til beinleis okkar er skilta. Til hvor skulle vi færa verre vi øren enn vi selv vilja være vi fær. Han var skrevet feløyne av flere funden som tøyna vi politiske skipan om evne. Her ødelig har sagt seg å være så sera sant, men det bare ikke helt, slett ikke. Men rett skal være rett. Det ser nå ut til at det en anbøys vilja gjøre noe vi støvla, og jeg vevner at det helder fram. Det min vøn og en innlig avheitan av fyrir jaunarflokk om at teka Mali i størsten alvara og se den stopper av fyrtøy som fyrir fram. Det åtti ikke vært så trobult, og i nødje fiskevinnerløvgaven som kom en av treit mot han av sjøfolk i skipon som får løyvig av fiske av føreskun rettenden skulle lønast etter sottmalen og høyrun, etter føreskun sottmalen og høyrun, og det sjålsagt. Men hvor bare sjøfolk? Hvor bare til å lovkjøve at dette snur som til så svimlig havn og er størst. Men ikke til arbeid og land. Dette er hongur kjørt han sammen. Et annet som også er å være vidkjørt og finner rettelig om tar nekke utlendingene som bosetter i førjen, som gjalda sin fotla skatt her, og annars halda alle sine skilter, og her husker kanskje mest opp hollendingene, men helst i øyne åndevi. Det flere dømer om at personer har starvast stora parter som arbeidsliv er. Men her var ikke rett til hva folkepensjon vi vil. Her tås vi om 15, 20, 25 år og starver i førjen og galt i et fellesskap. Alt som avlagt av. Og tar det her var gående grunn og heldur ikke rett til pensjon i heimlandet. Jeg tror at det har vært så langt bort fra heimlandet. Her er det rett til man rettast. Ta vi som fagfellar for flere av disse personene var tås av myndlagene om malen, jo hva jeg for vi har sagt, at vi arbeider med malen, men ikke rett. Vi kjenner det snakk sagt som at vi tås av deg og nøyre. Så hette er det avgjort nekka en jaunarskjøtt, også at alltid hadde arbeidet vi og finner rettelig, nå til det her var ministeren økt. Så det er borgerlig som åtte ministeren under senest samkommet, megnet av switch. Og så er det lydet anmenning av flokkslarslene. Det ofta at røtter framme med fagfellagsfolk om at jaunarflokken ikke det han er å være for fagfeller. Jeg har jo motmæla, men det er slett kjørt en tjøkken. Anker har enda over punkter at det føles som at flokken er en fagfellagsrøsle batch. Men jeg hørte noen mann i Janne si at jeg tar atle at jeg var fagfeller vi har funnet, så det er jo godt. Men hva det er, så det vet jeg ikke helt. Kanskje er det togjen vi lever i, og nek fere alle stedene. Men dette er politikere ofte når de ikke får fætter i høyre stedet. Det har vært røysen sagt at det er rymlig lett, dette sitter i anstøve. Men det er samgangen, takk nøyde mange. Dette er øya til løsningen jeg takker til deg. Så jo den græsrøttene som med den andre fagfellen kan gjøre svengelig i alt.
Og her vi at komme i landsløst, og det kunne være avheppe for land og folk. Vi løsner i høydeartikken som kommer å mynda politiska løgpadlen i fremtiden, at tåra takka spurningen om skattefrie avgaver, køyrepenger opp til nødja vitjer. Vi kunne kjøtt være samt om at det som galtande ikke godt nok. At hit politikere kunne få skattefrie opphatter utgåldnar som hatt vi en høyla årslund kjenn arbeidere, utom alt marsk, og viskar da øyne nygjørant. Det kostar vel det samme til en arbeidsmann jeg vil gjøre på et havnar som en politiker kører samme tøyne. Men køyrefradraten et kvarskils ørand. Altså måneder. Kunne det hent at har politikere som har vilja og dyrve til å komme ved en oppskott om brøyding i samband med køyrefradrat og skattefriere avgaver, så la seg at alle borgere jamsette kommer skåre eikakøver til kommande vel. Her vi ikke sagt. Her vi ikke sagt at politikere ikke skulle ha gav løn, det skulle det selv sagt. Men det ikke rettvis her om lønnen vil hakka heldre enn at skattefri avgaver i mynden. Det halte jeg avgjørt at det Og så en avhøytan til tikkun så sitter vi tinsjen og takker avgjørevegna for folk. Tid av helst stikkere på at torra og frie ved tog. Men hokse om teit til settla takker avgjørevegna, som eisnir folk av lagre raukun, og som ikke alltid har vært større rotta vi. Og her hokser jeg med den andre pensjonsnøyskipanen, som vi høyre flere politikere lovprøysa, som vil skatta vi 40% og i innkjaldet, og så gjør med utdrakten i folkepensjonene, så hentar man ikke tilsværende, sannlige skattetrekk i verden kanskje nærre trus i lomman for det. Og eisni øya det hitjo på atlar lauar avsette grunnarnar som vil ha dobbeltskattar. Her vil vi hokse om alls og arbeidsmarknader av grunnen og så videre. Innkjaldet hesar vil golde vi skatta om penning. Og atter skatta vi utkjalt. Så her må jeg altså gjøre et undantak og gjøre at jeg må rett som påstand at disse grunnar gjør det røyna pengamaskinen til de allmenn. Det har ofta sagt at fradratet for hettar og hattar ligger på fradratet, men her som man etter hånden vil vi være utdømt. Og i 2014 har jeg et innlegg i mailen om brøydinger i pensjonslovene som var kundkjørt. Og har jeg lovt med at takke brått vi her, for så vidt jeg vet, stendet han kundkjørt vi, har vært fra på han om noe pensjonslov kundkjørt. Og jeg siterer, nu har vi laksens, finnes jeg noe etlunarlov sett i gilti i fargen, at vi da var bruk for en trykker i etlunarlov de fleste av oss helst samt om. Men hentan såkallige etlunarloven trygg, jeg halde det ikke. Det som kan undra at myndelagjen vi hese nutjelovene legger opp til at landet kan oknar teka løn til folket, og det sier jeg tog at loven avsetter at alle borgere i landet mellom 21 og 22 år vi nøkken faven undantøkken skulle rinda til sin egen aldertøv. Eisni hever man som at vita lov 24 at atlar etterlønn skulle skattas vi innkjall. Så skulle jeg tro at resten var åkens av borgere, men så løsner det ikke. Nei, man tek seg rett til at avkjøra og en borger skal lave peningen utatter. Hva setter i skatt av peningen? Skatten er langt golden vi innkjalt. Hetta er etter måned tidsja for lengt. Og jeg har jo alltid bilt meg inn at jeg har gold skatt av min lønn, så er reisretten av resten av min. Hadde vi ikke etter lønn, så var golden av minsta lønnen til en handverskere, ta i 2014, ikke 180 kroner 3,5, men hun har vært 145 kroner 0,3 pluss feriepenger. Men så har vi falt det etter ødelen av dømme Asic, og vi sier ikke at i etlunarlovene paragraf 20 med utkjast den såleis, at i minsta leie 45% skal være utgålden så lovlang veiting, lovrenta samband hesar lagtestøv en etterlønarskipan, og i være utgålden leipande så langt han som eierne og hever stavnarna av lov, men så fettler borster der vi kommer til døys. Og i mest av det 55% kan bli utgått så lot etterlønn, samband hesar lagtestøv. Og vi utgått i et avtale tøyarskar, ta i mest av det 20 år. Og 15% kan så gjaldas det også kapitalutgjald. Altså vi sier her at man vil avmynte gjørter av skatta og penger. Vi må få et annet modell inn som bryter vi av smørsten her. Alt et eller annet, jeg vet ikke hva. Det har vi ikke skilt på.
I 2014, jeg kan fortsette det her innlegget. Jeg var sitt oppkort da, så skriver jeg etter her at jeg har sett ringt via fæta hvordan akkara myndelager kunne løyva seg til at avkjera hvordan akkara egne penger skulle utjaltast da vi kom her til. Og oppa det verre at om vi er så uheldige at dodja om etterlønner alder, det hendte jo utkast. Ja, så tek man seg rett til at oknar takka parst av innstandet, som vi da var oppspart, og som vi da var galt skatt av. Og dette er marsjon til diktator. Og til man gata at vi andre politikere ser spørner til ikke vi etter det. Men svære, tog vi vujkjande, finner vi det helst igjen i paragraf, så vi så med løgneslov. Paragraf 3 omrøver undantøk og i samband med innkjald, og her framganger som vi vita, at tjenestemann etterlønner, som landstøyres og løgnesfall få, i undantikne innkjald, tog at hesa blir goldnar beinleis av fortjallov, og kunne arvast om politikeren dør etter etterlønner alt. Så her store måneder gjør dere borgere. Hvor skal det dømes ettersittende merke til en landstyrfalt som har rett til at arve personene til vidkommende, så vidkommende ikke en gang over inngående selv. Men jeg må merke til dømes ikke kan arve mine pensjon om et år, som jeg har selv gått inn og gått fotland skatt av. Hette er en aurett som vil nok. Hette han ansetter ikke skrutja til himmel som aurettløs. Utnytt av okkar ekna lokavvalgt. Her er så sannelig nok at arbeidet vi ikke til politikeren som valgt inn under kjeldramersten, fralse, jaunratten og sambandsfest. Det er etter mye tidsje holdt offentligt at lærd folk som har sittet i skolabåndet, større part av sinne løyve, og i ramaste alvara har sittet og brukt tøy og krefter på et slukt misfoster av denne lov, som altså ikke janstitler alle borgere i land. Og ikke underligt at folk atra seg via velja følger. Det er nek som bender å avvita som en øsjen her og anarkistiske tilstand i land. Jeg har lært meg fortalt at utdrokkene av virja etterlønne skiltene til landskapshallen, vi vujkjande tjeneste mann etterlønne, ligger om 4 milliarder. Som skattaborgaren så kommer det gjalda at alle de skattafri avgåen som vi langt gjalda finnes. Jeg vil de yngste til politikere takke etter oversmalig opp og kanna til tilbåns. Så det kan ikke være meningen at okkara folkevalg altså ikke skulle være vi etla i minimum at renta prøysen til kostar å bygge i landet. Men best må jeg lover lekna firma. Til senast vil jeg innskja og våna, altså jeg vil innskja da, at nei og stiver at tidsen til at stevet framme vil bedre og at varkader og gasseion vil ha riktigere rett, såleis at stabiliteter og arbeidsfrier kan fåas ved de folk som valgt til at omboa flokken og ikke seg sjølve. Så jeg heter som 4 ganger nå for 8 livet sentraflokken. Vet ikke hva det kan gjøres, men en måte kunne kanskje være at de personer som dette seg til offer flokken til å vel, skrivelig skulle binde seg til å fylle seg til stevne med flokker ned. At folk spiller for nærmere, hoppa inn og utrunde flokken som det passer til, men alt etter så leie eller vevleie å halta velgen for plattforras. Jeg får enda her, takk for meg, og ikke at jeg kunne fremholde det gode av og gode varsler. Takk for det.